Vi må spørre oss selv, hva grunnen til at den moderne, seriøse, gode kunstner synes å ha så lite tak på det alminnelige publikum? Så, midt under sending, så ringer Hågen Ringenes inn. Han kan fortelle at den mannen, Arne Nordheim, samtidskomponisten, nå i ferd med å lage en kommentar til hele debatten. Arne Nordheim blitt forbannet av å se på Grand Prix-finalen i Norge. Han sier det jo ingen motforestillinger i dette. Så nå har han laget en slager. Og som han sier, en slager, definisjonen vel at det noe som slår an. Og det mulig at han nå bare har laget noe som slår. Men lørdag 15. mars, to uker til dette, så det altså klart for at NRK skal sende Arne Nordheim sitt verk her nå. Som består av at Karin Krog vokalist, og et band med blant andre Janga Barek. Det tekster av Georg Johannesen fra skuespillet Cassandra, og NRK har gjort seg flid med en collage. Og ja, det hele begynner. Nå skal vi faktisk gjøre noe som er såpass ødmjukt som å komme fra Arne Nordheim. Og vi vel nå kanskje verdens eneste Arne Nordheim coverband. Det skal jo kanskje verden være glad for. Vanskelig å kopiere mest verden. Men nå skal vi se her da. Dette starter jo med at Karin Krog roper syng. Det din jobb, Sjur. Fri, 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 frihet! Fri, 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 frihet! Fri, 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 frihet! Fri, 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 kapitalisme! Så kommer en collage. Det bildet av konsentrasjonsleirer. Krig. Atombombe. Og litt nasjonalromantikk. Ikke det, Stave? Det slanking kontra svolt. Prinsreklame kontra kreft. Og Arne Nordheim har fått nok. Og midt i dette så kommer Ola B. Johannesen og sier disse replikkene. Har deres mann kjøpt et kjøp til dem? Deres mann har solgt et salg til dem? Han elsker dem ikke mer enn da de er dem. Fri, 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 fri.